bad feeling about this. Come with me if you want to live. It is useless to resist. Hurry, you fools. Dodge this. Don't make me destroy you. Jeg har lagd intro. Har du lagd intro? Den er helt... Er du stolt av den? Jeg vet ikke. Ok. Det kan hende dette blir helt gærent. Nei, får jeg høre. Du klar? Ja, ja. Skal jeg bare ta det? Ja, får jeg høre. Skal jeg se om jeg har radiostemme? Ok. Velkommen til Ripley og Dr. Jones. Podcasten for deg som er veldig opptatt av film, eller kanskje bare passe opptatt av film, eller sånn helt eventuelt medium opptatt av film, ikke så opptatt av film i det hele tatt, eller som nerder komplett ut på film. I grunn det ikke så veldig viktig hvor opptatt av film du så lenge du liker å høre på folk som snakker om film. Og vi som snakker om film, i dag først og fremst, først og minst meg selv. Altså, jeg legmannen, musikeren, følelsesmenneske, Knut Anders Ørum, som har lært at det uhøflig, og presentere seg selv først, men i dette tilfellet ikke har noe valg. For hvis du arrangerer festival, ville du lagt Led Zeppelin til klokka 4 om ettermiddagen? Ville du satt Michael Jackson nederst på programmet? Nei, du presenterer godbiten til slutt. Rosin i pølsa, pølsa i brød, pepperoni på pizzaen, ananasen i salaten og nougatten på brødskiva. Tell slutt! Hun har jobbet et helt liv med film. Hun eksperten som gjør legmannen til skamme. Hun fashion-ikon som når hun entrer et rom setter selv det mest velkledde i skyggen. Hun det ukjente kjærlighetsbarnet til Sarah Connor og Rosa Parks. Hun hele det skjeve patriarkatets barnevakt. Hun min barnevakt. Hun The Turfnator. Hun Brita Meista Engset. Var det ok? Du kjente kjærlighetsbarnet. Hva det du har snort av i natt? Jeg bare kom på det. Det ukjente kjærlighetsbarnet. Ja. Sarah Connor og Rosa Parks. Liksom. Ja, ja. Det den der ja, skjevpatriarkatets barnevakt. Ja, men, det føltes veldig riktig. Si. Veldig, veldig fint. Veldig rørt. Det var veldig rart. Ja, jeg merket det selv at det var veldig rart. Nei, det var veldig fint. Veldig god tekst. Et lite stykke der så hørtes det ut som du var en reklame sånn som man spiller på P4 når noen skriker at du må gjøre noe, kjøpe noe på Maxbo. Ja. Eller noe? Men, jeg svetter nå. Ja, du det. Men ja. Det, ja, men jeg fikk så mye kjeft for den forrige introen. Nei, du fikk så, ikke kjeft. Jeg fikk ikke kjeft, men jeg følte det var svagt. Nei, det var... Men jeg føler at jeg har noe å jobbe med nå også. Nei, egentlig ikke, for jeg ikke sikker på om du kan toppe dette. Jeg vil veldig gjerne være kjærlighetsbarnet til mange. Ja. Sarah Connor og Rosa Parks. Ja, men det ganske digg. Ja, det jo... Jeg føler det riktig. Ja. Og så Rosa enig? Parks, liksom. Ja. Ja, men hun sto opp for rettighetene, hun. Ja, hun gjorde jo det. Ja. Men hun betalte jo... Ja, hennes pris var vel høyere enn min. Men allikevel, tusen takk. Du barnet, ikke selve. Nei, det riktig. Men takk. Jeg veldig rørt. Og jeg sitter her da med en av de søteste og mest emosjonelle... kinogjengerne jeg noensinne har møtt, men som altså så filmgrådig at det blir rørt. Det sant? Ja, det det. Du det jo som å gi deg liksom en twistpose hvor det bare godbitter i. Ja. Uansett hvilken film det og du bare, wow! Du blir kjempeglad. Ja. Og du er så ren, du er som et litt barn. Uskyldig. Ja, helt uskyldig. Men jeg har faktisk blitt sur. Har du blitt sur? Ja, så fint. Fortell meg hvorfor du sur. Det bare en film som gjorde meg sur. Få høre. Vet du, nå ringer kjæresten min. Er det greit? Er det sant? Ja. Er det greit? Ja, skal vi høre. Hei. Hei. Nå du på høytaler, da. Ja, så koselig da. Ja. Hei. Det Knut Anders her også her. Hvordan går det med dere? Nei, vi sitter nå her, og Knut Anders skulle akkurat fortelle meg hvorfor han var sur på en film. Ja. Hvorfor han var sur? Ja, på en film. Jeg ble sur på en film, men det skjer en gang hvert 10 år. Ja. Cirka. Men hva skjedde? Nei, ja, det. Ja, fortell. Ja, skal jeg fortelle det nå? Ja, gjør det. Ja. Da du på bånden, da du med på podcasten, men det går fint, da. Ja, det veldig hyggelig, da. Jeg må sjekke på, i forhold til sånn personvernskrer, sånn. Ja. Med samtykke. Ja, det det, men du har gitt samtykke nå. Jeg har det. Ja, det veldig bra. Ok, ja. Nei, altså... Jeg var og så Uncharted. Oh lord, du gjorde det, du. Ja, jeg gjorde det. Og jeg tenkte at den er sikkert... Folk har sikkert vært litt
slemme mot den. Ja. For den sikkert, den har sikkert noe som ordentlig. Mark Wahlberg har noe ordentlig. Ja, jeg liker Mark Wahlberg. Jeg hadde plakka. Han jo fantastisk. Ja. Liker du ikke Mark Wahlberg? Du også? Ja, men liker du ikke? Nei, nei, han jo heslig. Heslig? Ja, han jo kanskje noe av det mest selvopptatte, talentløse flate som noensinne har vandret rundt I Hollywood. Jeg hadde plakket med han på veggen min når jeg var sånn 13-14, uten å vite hvorfor. Ja, det hadde vel Alex. Han hadde bare overkropp. Ja. Nei da, nei, ja, det var ikke så ille. Nei, men... Det var ikke så ille. Hvorfor liker du han? Men... ja, godt spørsmål. Nei, han jo veldig... Han jo typ charmerende. Også, What? Ja, han ikke da? Jeg har jo bare sett... Har du sett dere sketsjene, men hvor den virker litt sånn... Ja, at det litt mindre med en. Du kanskje I sånn camp, Mark... At han ikke smart, det du liksom føler? Han fremstår ikke så smart, jeg enig I det. Altså, jeg har jo intervjuet ham. Ja. Og det jo bare... Ja, det jo 3000 år siden, mamma. Kan jeg få ta på deg? Og det han et så blendende, kjedelig menneske. Ja. Men det var jo sånn... Jeg tror på faktisk. Ja, så det ikke det, men altså, det var... Nei, altså, det ikke et av de mest minneverdige intervjuene jeg har gjort. Så, men altså, det greit, jeg skjønner jo at det... Altså, Men jeg synes, altså den første filmen han gjorde, det var den der Basketball Diaries med Leonardo DiCaprio. Ja. Og den, jeg synes han gjør en god jobb. Det det. Det var en helt fersk skuespiller. Ja. Også, ja, se der. Ja, men da kunne han ha blitt noen ting, og I stedet så velger han da å bare pumpe opp kroppen sin, og spille sniper, shooter, ja, Patriot Day, bla bla bla. Det bare sånne crap ting, liksom. Jeg enig. Du synes han en bimbo? Ja, han en bimbo. Godt ord, Alex. Takk. Men det var en film som kom rett oppå, som var veldig morsom. En sånn actionfilm. Jeg husker ikke den heter for noe. Det var skikkelig sånn teit humor. Ja. Nei, men det var en digresjon, da. Ja. Ja, hva var det vi egentlig snakket om? Hvorfor jeg ble så sur av Uncharted. Ja, Uncharted, ja. Fordi den filmen fra begynnelse til slutt en endeløs rekke av lost opportunities. Oh, no. Og da blir jeg sur. Ja. Fordi at der det så mye. Du har Tom Holland, mm. og du har Mark Wahlberg, mm-hmm. greit nok, og så har du Antonio Banderas. Altså, lever han ennå? ja. Nei, så koselig. Han lever I Spania, han også lager musikaler og sånn. Gjør han? Ja. Nå blir jeg død. Sammen med en kompis med som spiller trommer. Nei! Jo. Og kan vi dra og møte han? Ja. Ja. Mm. I hvert fall, uansett, for å spoile, spoile, de dreper jo Antonio Banderas halvveis inne I filmen. Jeg trodde, han kommer sikkert tilbake. Nei. Det bare sånn der dør litt sånn kjedelig. Han dør kjedelig også? Ja, han dør, ja, det litt sånn, alt I den filmen litt kjedelig. Og, ja. Og det som kanskje gjør meg ekstra at det blir ekstra ille for meg at jeg elsker sånne filmer altså Indiana Jones altså det en grunn til at mitt pseudonym her Dr. Jones ja, men du kan ikke ta Indiana Jones sitt navn I din munn samtidig samme setting som du sier Mark Wahlberg nei, det jeg faktisk enig med deg men nå var det Tom Holland her da som skulle liksom være vår egen lille Indiana Jones, og så skulle Mark være bra. Sala, eller noe sånt. nei, det var trist da. Ja, okay. Apen, men, han er apen, ja. Ja. Nei, altså, ikke det humor. Du må klare ikke humoring. Jeg lo en eneste gang I hele filmen, og det var en Indiana Jones-vits, faktisk, en Indiana Jones-referanse. Da lo du. Da lo jeg. De går inn, kan jeg spoile det? Ja, bare spoile det. De går inn I et... Hun går inn I et kloster, eller inn I en kirke, for det noe et eller annet, for det alltid inn I en kirke I sånne type filmer. Mm. Og så det noen nonner der, og så det sånn, for de skulle helst vært der alene, og så sier liksom Mark, nei, men de sier at Tom Holland sånn, oh, no, nonce, why does it have to be nonce? Den veldig... En referanse til snakes, why does it have to be snakes? Ja, vi må klargjøre den der tilfellet folk forvirret, ja. Når da... Mm. Ja, det kunne jo være lurt. Ikke sant? Når da Indiana hopper opp I flyet, han blir reddet av flyet, Jock, start the plane, start again, og løper av gårde, og blir forfulgt av pygmer, det ikke det? Som skyter på ham. Ja, det noen sånne urinnvånere I hvert fall. Det lov til å si. Det ikke? Pygmer et urfolk I Afrika, så jeg tror det lov å si, men jeg tror ikke det lov til å si det om kortvokst
Ok, men han blir forfulgt av Native Americans. Nei, Native Nei, people in, vi kaller dem bare urinvånere ja. Som har pil Nå, men det, det ikke poenget. Poenget at han løper, og så hopper han opp I flyet. Og så det en slange. Ja, Reggie med pet snake, med pet snake. Yes, og han bare snakes. Why does it have to be snakes? Nei, det Kan jeg nei. Korrigere deg? Du må sier, korrigere I hate snakes, sier han der det Men det noen kikker ned Ja, nå husker jeg feil Hørte du det, Alex? Dette helt forferdelig Why is the floor moving? Ja, vi må kanskje se den filmen da Har du ikke sett Indiana Jones? Jo, da har jeg sett Indiana Jones Men det ganske lenge siden ja. Ja, den kan man se om Why is the floor moving, sier hun Og så bare sier hun, det stemmer, nei, det slanger der Ja, det når de har gravd opp, når de har funnet ja. Hvor den pinnen en Pinnen? Kjeppen Arken Nei, kjeppen Jo, det nede der arken bor Nei, det kjeppen Jeg har sett Indiana Jones 100 ganger Kjeppen Når de har den kjeppen Ja, da, når han skal sette Ja, det etter det Det da han finner Å, herregud Det kommer lyset inn Og så ja. Lyser på Og så finner Og så finner han They're digging in the wrong place Ja Yes Herregud Åh Det tung dag Veldig tung dag Indiana Jones kommer I bruddstykker nå Men så ja. I hvert fall kikker de ned hølet der, og, ja, og så beveger, det, beveger gulvet seg. Og så ruller han seg til side, og så sier han, snakes, why did it have to be snakes? Ja. Nuns, why does it have to be nuns? Referanse. Referanse. Jeg lo høyt. Ja. Det var det eneste jeg gjorde. Det var det eneste. Jeg følte det. Følte du det nå? Ja, det var kjempebra. Ja, ok. Men det var det eneste jeg følte under hele filmen. Ja. Jeg var ikke redd. Det var ingenting som sto på spill. Det var ingenting som var morsomt. Og så klarer de også å ødelegge den Indiana Jones-referansen med å snakke om Indiana Jones 5 minutter etterpå, sånn der, ja, når startet du å bli Indiana Jones på heltid og sånn? Og så bare sånn, å nei, jeg ble så sur. De forklarte vitsen selv. Ja. De forklarte vitsen selv. Okay. Ja, det skjønner jeg. Jeg ble så sur. Ja, det skjønner jeg. Så Uncharted, no, no, no. Filmvibratoren din bare på null. Du starter den ikke engang. Skal jeg være sur? Ja. Jeg skal gi den en tor. To? Ja. Oi, to Why? Er jo ikke så verst det jo en... For det jo en film som koster mange hundre millioner kroner å lage den gang. Men de kan ikke få cred for det Nei, det kan de jo ikke Nei, men det jo action-sekvenser der Det flyvende båter og det liksom ting Men du får ikke, kan ikke få to for det, for det det jo I alle filmer Altså du mener at jeg skal gå på enere liksom? Ja, en, eller at du ikke gidder å starte filmvibratoren din I det hele tatt, at det ikke batterier I den, rett og slett. Det rett og slett batteri... Nei, altså, jeg lo jo av den ene vitsen, da. Ja, da får den en, da. Får en ener av ja. Meg. Og føler jeg meg som Morten Ståle Nilsen, ja. Nei, du har mye mer så humor enn Morten Ståle Nilsen. Nei, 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 mye mer humor enn Morten Ståle Nilsen, tar det helt med ro. Og så ser du Tom Holland som prøver, og han en god skuespiller, og så blir det liksom bare dvaskt. Ja. Men dette, dette kan være det som Michael Caine kalte husleiefilm. Altså at han sa ja til visse filmer, simpelthen fordi han hadde et hus som han måtte betale husleien på. Han går jo så hardt inn I det, og han lærte seg å være bartender, og til og med tok ekstra vakter på barer I London, for å liksom komme seg inn I det. What? Tom Holland, ja. Det jo dumt som et brød. Det ingen som gjør det til en actionfilm. Ja, men han syntes det var det gøy, da. Herregud. Så gikk det rykte rundt I byen om at Tom Holland står I barn der og der, så ble det kaos, og så måtte han slutte med det. Hva, altså han... trenger venner. ja, det var vel mer enn det, at han trenger venner. ja. Ja. Ja, det tror jeg faktisk på. Noen å snakke med, liksom. Ja, stå akkurat. Ja, men ok, men da, har vi, da det en. Men ja, kan jeg, var det noe annet, Alex? nei, jeg skulle... Nei, ja. Får bare fortsette. Ja, vi skal det. Ja. Ja. Vi ringer meg senere. Jeg skal gjøre det. Ok. Okay. Ha det. Ha det. Ha det. Så koselig. Det var koselig. Ja. Ja, ok, men det var så modig av deg å gå og se Uncharted, det må jeg si. Ja, du synes det var modig? Ja. Jeg hadde jo lyst til å se den. Ja. Eller, trodde, eller skulle jeg ikke tort? Nei, altså, noen filmer kommer og bare, du ser at de mekaniske. Ja. Bare på plakaten at dette Vi har satt sammen en syntetisk film. Den har ikke noe organisk ved seg, ikke noe menneskelig ved seg I det hele tatt. Dette bare tilsett vann, liksom å røre om. Hvilket bringer oss over på en film I begge har sett. Ja, hør det da. Nei, nå det din tur. Nei, hvor vil du begynne igjen? Nei, nå, nei jeg bare følte du hadde, at du var på en veldig fin overgang her. Var jeg det? Ja. Ok.
kan vi snakke litt om Ridley Scott? Det kan vi også. Ja, nei, du tenkte ikke det? Jeg tenkte egentlig på vår kjære Jared Leto. Oh, lord, gud, ja! Ja, ja, ja. Oi, ja, vi kan gå til den veien. My god. Morbius. Ja. Herregud. Fortell, så skal jeg åpne en kjøpselig. Ja, jeg må drikke litt urge, bare. Altså, la meg sånn i utgangspunktet si at vampyrfilmsjangeren er veldig interessant. Fordi den, egentlig handler den jo om fordekt seksualitet. Ja. Altid. Ja, det det underliggende, eller det er metaforer. Veldig. Og i perioder kan den for eksempel handle om kriser som verdenssamfunnet har gått igjennom. Vampyrer kan være symbol for AIDS-befengte homoer, for eksempel. Ja, ja. Eller smittsomme sykdommer i verden. Kommunisme. Innvandrere, altså det fremmede, det det som annerledes. Vampyren på en måte det. Så jeg tenker at jeg skal være åpen, og så skal vi se hva Morbius, altså en ting er hva den handler om, altså hva handlingen i filmen er, men hva handler den om? Kan man se på den, se en struktur i den? Svaret er nei. Det er jo ikke det. Nei, det er ingenting, for er det en vampyrfilm? Han er jo... Jeg tenkte aldri at det her en vampyrfilm. Men det er jo det han er. Etter hvert ble han litt sånn vampyraktig, når han suger blod og får ja, det er ganske vampyr. Ja, det er vampyraktig. Det er litt vampyraktig. Ja. Altså, må du være vampyr selv om du suger blod? Nei, altså, kan vi bare si at han suger, går det an? Ja. Altså, for jeg synes jo egentlig Jared Leto er en rar, men veldig spennende skuespiller. Ja. Fordi han er helt uforutsigbar. Men jeg skjønner ikke hvorfor han har sagt ja til akkurat dette, fordi det tydelig at Morbius skal få egne ben å stå på i Marvel-universet. At man tenker at dette skal bli... Han skal brukes videre. Ja, ikke sant? Men han gjør jo ikke noe spesielt med den. Han jobber jo ikke noe spesielt med for å få dette her til å bli levende, eller for at vi skal bli engasjert. Eller, altså, det lekkert å se på. Det synes jeg jo, selv om det også litt mørkt. Mørkt igjen. Ja, det er mørkt igjen. Jeg satt og tenkte på det når jeg var på kino og sa, åh, det er en hate bryta. Når det var sånne mørke tunneler. Ja, det er det. Åh, skry på lyset. Ja, herregud, men jeg skjønner, hvis du skal være vampyr, og det skal, da må det være litt mørkt. Men jeg skjønner ikke hva de vil med filmen, og hva de tenker at dette skal utvikles til. Nei. Du sitter i Marvel-t-skjorte, så du bør i hvert fall si noen ting. Sitter faktisk i Marvel-t-skjorte. Ja. Det er det svakeste Marvel har gjort på veldig lenge. Og jeg hadde jo sett Moon Knight, den nye serien som startet her om dagen, på Disney Plus, dagen før. Det er jo mye mer spennende. Altså, den TV-serien er jo 1000 ganger mer spennende, selv om det heller ikke er det beste Marvel har gjort. Nå har vi sett bare en episode, da. Ja. Men uansett... Det var så generisk at det ble på en måte, altså det bare erkegenerisk, altså den tilblivelseshistorien har man jo sett, altså i de gamle Spider-Man-filmer, så hver eneste skurk er en sånn professor som er kjempesmart, og som dett ned en syrebad. Ja, eller injiserer seg selv med noe. Injiserer seg, ja. På et veldig sånn egenlagd laboratorium. Og det er sånn, Hvorfor? Ja. Det er det eneste store spørsmålet. Hvorfor? Ja. Det har ikke tilført noen ting. Det ga meg ikke puls. Synes det var fint å se på. Men det jeg fant var litt interessant, at det er jo, den kom vel, den egentlig hadde den jo lanseringsdato for over et år siden. Ja. Og om det var covid eller hva det nå var som gjorde at den ikke kom da, sikkert. Men man var vel litt usikker på om den faktisk holdt mål, tror jeg. Men det er jo hyggelig for Sverige at de har en svensk regissør som har laget det. Ja, det er jo moro. Vi har jo hatt norske regissører som har laget drittfilmer i Hollywood. Ja, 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 og Daniel Esposito. Woohoo, nå er jeg på Morbius. Men...
Jeg synes det rart også at Jalito, som en såpass stor kapasitet, eller såpass stort navn, eller såpass tungt navn, klarer å lage, eller være med på å lage en film som på en måte, så til det grader, lett kunne vært veldig mye bedre. Absolutt, men jeg synes... Du har brukt 200 kroner til på manus siden, kanskje? Ja, par mer ettertenksomme replikker, kanskje litt mer refleksjon over hva dette er. Man spiller jo det replikkene får fint. Jeg hadde trodd at det skulle være verre, etter alt jeg har hørt om den filmen, men... Men man blir bare trist, og så blir man veldig lei av at det... Ok, jeg skjønner nå at det Marvel og DC Comics og alle disse, at det det vi skal leve med nå de neste årene, eller leve av, eller hva det nå er. Ja. Men hvis dere absolutt har 200 milliarder dollar å lage sånt for, prøv å gjøre noen ting som ikke bare skal selge en t-skjorte da. Sant? Men jeg kjøpte t-skjorte, ja. Ja, du har det. Men den kjøpte jeg lenge før Morbius kom. Ja, det står Marvel på den, står ikke Morbius. Det gir deg litt mer kredd enn... At det hadde stått Morbius på den, så hadde jeg måttet rive den av deg. Men jeg synes... jeg skrev det på en chat vi hadde her om dagen, at jeg synes den filmen var bedre enn jeg hadde fryktet. Ja. Du synes den er bedre for deg enn Uncharted, liksom? Ja. Den er faktisk det. Selv om jeg mer i målgruppa for... Tom Hollands køtta, la oss si. Nei, du hadde ikke sparket Jared Leto ut av sengen din heller. Nei, jeg hadde ikke det. Oi, oi, oi. Nei, så jeg ser for meg at han og Jake Gyllenhaal kunne vært spilt brødre i en film. Ja, de ikke brødre? Nei. Altid liksom. Du har alltid trodd det. Tenkt kanskje. Eller Maggie og ja, jeg vet det. Sant? Men, eller Gyllenhaal heter han vel, jeg kaller han. Men hva vil du, ja. Hvor havner du på... Vibratoren din her på Morbius. Jeg tror ikke jeg orker å starte den gang. Du orker ikke å starte? Nei. Jeg er faktisk helt oppe på sterk 3, svak 4. Oi! Jeg mener faktisk, jeg må nesten stå for det selv, men jo mer jeg tenker på den filmen, jo lenger, jo svakere batterier. Jeg skjønner. Men jeg har jo ikke noe mot... generisk Marvel-tilblivelseshistorie. Jeg kan være med på det, liksom. Jeg kan godt se den filmen en gang til. Det gjør man jo ikke noe. Nei, det kan du ikke. Rent prinsipielt så skal du jo, være... Jo, nå kom på Disney. Rent prinsipielt bør du være imot dårlige opprinnelseshistorier. Ja, prinsipielt. Fordi det ødelegger muligheten for å lage et ordentlig univers. Men jeg la meg kjøpe. At du er en billig hore, altså. Ja. Jeg er jo et barn. Men nei, for jeg tenker på det. For, som tegneseriefigur, så er han da vel mye mørkere og jævligere og mer, hva skal vi si da, mer kompleks enn det han fremstår som på lærheten. Ja, det var jo han skurkefar. Ja. Hva heter han for? Matt Smith, er det? Jeg ser nå, jeg har skrivet den til meg her. Matt Smith. For et navn. Matt Smith. Matt Smith. Ja, fra The Crown. Matt Smith. Ja, det er jo selveste. Prinsen. Eller fra... Doktor, hva det nå heter. Ja. Men det kom jo litt frem etter hvert at når du drekker vanlig blod, så blir du gæren da. Han ble jo ganske gæren, jeg skjønte ikke helt hvorfor. Han var jo en ganske sympatisk og fin fyr, helt han ble injisert av dette slags vidundermiddelet. Nemlig som skulle kurere... Ja, injisert ting. Av flaggemus, ja. Sånn som vi har holdt på med nå i 2 år. Slutt med det! Ja, altså det kan jo være en covid... For en idiotisk idé å gå inn i en hule full av flaggemus. Det burde vi ha lært nå. Ja. Ja. Så det kan jo selvfølgelig være en... Vi kan jo se stort på det og tenke at ok, det er en covid-parallell her. Nei. Nei. Da går batteriet mine ut. Da går de ut, ja. Ikke lag dette smart, for det er det ikke. Nei, man kan jo prøve. Ja. Altså, et forsøk på å si, hva handler den om noe annet enn det den handler om? Men nei, den gjør jo ikke det. Den handler om å selge t-skjorter, og Jared Leto trenger en franchise. Og det gjør sikkert Daniel Esposito også. Spørsmålet får det? Ja, hva den spilt inn av? Den har vel spilt inn... Hvis den spiller inn det den koster...
Ja, da du i mål, ja. Det sånn? Mm. Men jeg synes at den her, for eksempel, var minst like god som den første Venom-filmen. Åh! Den andre synes jeg, der jobbet de litt, for de skjønte at det her holdt ikke, men den spilte jo også inn sånn at det ble en toer. Ja. Jeg tror ikke de har laget noe, jeg tror ikke de har planlagt noen sequel enda, men det tydelig at det skal være. Og jeg tror også det at den karakteren her kan bli bedre da. Ja. Eller, obviously, den kan bli mye bedre. Men Morbiusly! Jeg ser ikke mørkt på framtiden til Morbius som karakter. Nei, hvis de da gidder å bruke... Som du sa, 200 kroner til. Tenk til James Gunn, eller Taika Waititi. Han, Taika Waititi. Hva du prøver å si nå? En annen regissør som ikke er svensk. Tenk vi bare si James Cameron. Ja, men James Cameron, han holder på med noe greier under Steven Spielberg. Martin Scorsese. Ja. Tenk hvis Martin Scorsese laget en Marvel-film? Ja. Ja, det. Han veldig greit på deg, skjønt. Ja, men ikke det har vært fantastisk? Jo, det har vært fantastisk, helt enig. Eller Catherine Bigelow? Det var han. Oh, Catherine Bigelow! Ja, oh. Men hun... Ja. Hmm. Du hørte jo hva Martin Scorsese sa om Marvel. Nei. Det var jo masse drama, så at han var jo sinnet på Marvel. Ja. Så det er ikke filmer, det er theme parks. Ja, ja det stemmer. Ja, det stemmer. Ja, men det er det jo. Ja, ja. Men theme parks, vi helt for det. Men da må jo liksom... The Rides må være spektakulære. Morbius var ikke den største... Mm. Det var den litt sånn kjedelige tekopp-dingen ved siden av. Ja, det blir litt kvalm, litt svimmel, og så etterpå så det sånn... ferdig. Ja. Mm, inneverdig? Nei. Nei. Nei, men altså, jeg, ok da, jeg kan crank it up til en da. Det veldig bra. Ja. Ja, men da... Så får du bare sløse på treerne og firerne dine. Ja, men treer og firer har vi ubegrenset med. Har vi ikke det? Altså, tre er likegyldighetens karakter. Fire betyr at du har funnet noe forsonende i denne filmen. Ja, det er derfor det er vanskelig altså, med den der 1-6, for tre er liksom under medium. Mm-hmm. Vil ikke anbefale det. Fire er over medium. Ja, det er en god film. Er jo ikke det! Det er en kjedelig, slapp, fantasiløs... Ja, så den her er for meg midt imellom, et eller annet sted mellom 3 og 4. Ok. 3,5, liksom. Sterk 3, svak 4. Hva skal jeg lande på? Jeg vet ikke. Kan hende jeg vipper ned på en 3, da, for å være liksom... Ja, jeg synes du skal prøve å bevare å noe... Integritet. Ja, og her. Verdighet her. Ja. Sånn at jeg kan ta det på alvor senere. Når vi nå da skal snakke om en annen film. Ja. Ja, men vi må snakke litt om, altså, vi må snakke om Ridley Scott. Mm-hmm. Ridley er en av mine personlige favoritter. Ja. For regissører som har gitt meg så mye som ham. Steven Spielberg, selvfølgelig. Mm. Scorsese, Coppola. Mm. Er det noe galt med mikrofonen igjen? Nei, det var bare litt dytt. Penislignende ting mot munnen min, Knut Andersen. Jo da, men... Harassment! Ja, apropos Ridley Scott og The Last Duel. Ja. Dytte penislignende ting. Rett og slett. Inn der de ikke skal være. Ja. Den kommer i fjor. Ja, er på... på Disney Plus. Ja. Og på DVD. Ja. Hvis man vil ha ekstra materiale og sånn. Mm. Og det er da... Jeg synes det var veldig interessant... Først fordi den da er basert på The Last Duel, er det vi snakker om, som er basert på en rettsak fra ca. 1380 i Frankrike. Mm. Så det er altså, dokumentert vitnesbyrd og rettsak og sånn, referat. Og så er det da Ben Affleck og Matt Damon, som har vært med å produsere og skrive manus, sammen med Nicole Holofcener, Holofcener, jeg aner ikke hvordan man uttaler navnet hennes. Holofcener. Og så er det Ridley som da har regissert. Skal vi, ja, vi får bare, vi spoiler vi. Ja, vi spoiler. Ja. Det er en spoil-podcast, det har vi sagt før. Ja. Det er en fortelling om, ja,
kona til Matt blir voldtatt når han ikke hjemme. Ja. Ja. Og filmen forteller hvordan Matt opplever voldtekten, hvordan han som voldtar henne opplever voldtekten, og hvordan hun som har blitt voldtatt opplever voldtekten. I den rekkefølgen. I den rekkefølgen. Tre kapitler, alle var en time hver. Ja. Nei, tre kvarter, cirka. Ja, det var to... 2.45, altså. Ja. Ja, det er, ja, det er lenge. Det er lenge. Lenge. Og dette, dette er jo en av filmklassikerne. Kurosawas Rashomon handler om det samme. Ja. Den fra noen av 60, hvis jeg ikke husker feil. Ikke sett. Og det ikke uvanlig å fortelle den samme fortellingen fra forskjellige ståsted. Nei, det var et fint grep. Mm. Og til å begynne med så var jeg sånn, Mats, det begynner med Mats fortelling, ja. Eller Mats forestilling om seg selv. Da. Og han har et legendarisk hockeyhår. Du, det... Altså, det, det kommer til å huske Mats i den filmen. Ja, altså hår, nei, men ikke bare alles hår. Alles hår, egentlig? Ja. Hennes også? Ja. Fantastisk. Ja. Og så, og Ben Affleck, som jeg ikke kjente igjen. Ikke heller? Nei! Jeg var sånn, men hvem det, ja? Ja, også så, altså, Ben Affleck, altså. Ja. Nå jeg mer fan enn jeg har vært før. Jeg også? Åh. Han var bare sånn, for... ok, nå tar jeg den helt ut, jeg bare bleker håret mitt, ser ut som Billy Idol. Og det funket så sinnssykt bra. Det gjorde det. Det tok så lang, det tok lang tid før jeg bare, der sitter jo Ben Affleck. Ja! Først var han, og da bare sånn, åh, han har lurt meg, og ja, tusen takk! Mhm. Og han så ut som han storkoste seg, som den der pervo... Litt sånn slesk ganger, litt sånn... Ja, ja, ja. Litt sånn... Åh, nå står det stille. Han i Game of Thrones, han ekle lille... Ja, du kan ikke snakke til meg om Game of Thrones, for jeg den eneste i hele landet som ikke har sett dette. Ja, men da... Han ekle lille. Han ekle lille. Åh, altså, han, han! Ja. Ja, han, nei, ja. Nei, men det er bare jernteppet her nå. Ja. Hva heter han? Peter. Han heter Peter. Nei, altså, kongen... Nei, jeg husker ikke. Men uansett, det går an. Ja, det går an. Det går helt fint. Det er sånn vi snakker om film på ordentlig. Er at man sier, ja, jeg vet hvilken du mener, og så er det ingen som har sagt hverken navnet på titlen eller på skuespilleren, men alle vet hvem det er. Ja, han er ekle lille som ble drept med gift i sesong 4. Og som han fortjente. Alle bare, ja, vi skjønner hva du sier, Knut Anders. Ja. Nei, altså, de, ja, håret til, til Matt Damon i The Last Duel er altså helt grotesk. Det er ikke bare en hockeysveis, det er hockeysveis fra helvete. Han har laget den selv. Er det sant? Nei, ja, altså, det er bare sånn, han har gått stått hjemme og bare saget av seg håret oppå, og så bare, pff, og latt det være langt bak. Det er jo, det er jo, det er en slags kombinasjon av en vanlig, vanlig cut på toppen, og så langt hår i nakken. Ja. Altså, så det er, det er jo der hockeysveis er. Ja. Men det er bare så, det er fantastisk helt, ja. For en idé. Nei, vi kjører hockey. Ja, og vi kjører jævlig hockey. Grusom hockey. Største hockeyen. Ja, ever. Noensinne. Ja, og så blir man sånn, hadde de det på 1300-tallet? Kan være. Antageligvis. Mm-hmm. Vet ikke. Eller har de, eller har de den der isblonde, halvveis, ja, det er jo Billy Idol-looken til, til Ben Affleck. Ja. Men han var blitt veldig tynn, synes du ikke det? Han var veldig mager i ansiktet. Det var derfor jeg ikke kjente han igjen, for han er egentlig litt sånn chubby. Mm. Men nå er han åpenbart blitt veldig tynn. Kanskje, kanskje Jennifer er kjip mot han. Han er bare sånn, you're fat! You're fat, Ben! Sier hun. Jeg tenker liksom, Ben Affleck er jo i mye større grad en sånn karakterskuespiller. Han hadde... Etter hvert som han har blitt tildre, ja. Sett, altså... Vi har mange skuespillere som bare spiller seg selv i hver eneste film. Mm. Altså, jeg vil se Ben Affleck som Grindelwald igjen da. Ja. Eller noe sånt. Men jo, altså bare for å si litt mer om, om den, fordi sånn til å begynne med så tenker jeg, ok, det er bare en ridderfilm da, med denne fortellingen om voldtekten og sånn. Ja, før du skjønte at det grepet var tre historier. Mm. Ja, for jeg også tenkte den første delen, med fra hans side var liksom, åh, dette blir langt, dette blir langt. Ja, skal du holde på? Så lenge? Ja. Så begynner de på nytt, alt. Mm-hmm. Og Mats forestilling om seg selv er jo veldig sånn heltemodig og snill, ja. og han elsker sin kone, og kysser henne og alt mulig. Ja, ja. Og jeg synes som, altså det gjør vondt allerede da, hvor han skal ha sex med henne og sånn.
Men han sier jo ikke være bekymret når de skal ha sex på bryllupsnatten. Ja. Mm. Og da tenker man, åh, det er Matt selvfølgelig, hun bør ikke være redd for noe. Nei. Mm. Og det burde hun jo være. Joffrey heter han fra Game of Thrones. Ja. Mm. Hvem er det som spiller han? Hva heter han da? Glemte. Ja. Ja, det springer også. Men... Jack Gleason selvfølgelig. Ja, det hadde vært, ok. Men så er det da fortellingen til det som opprinnelig er kompisen til Matt. Og da, det er da filmen begynner å bli interessant. Den gjør det, for plutselig er det sånn, oi, og er ikke Matt snill, nei. Nei, han er egentlig bare en skikkelig douche. Ja, virkelig. Sånn der, ordentlig sånn fiffa for en fyr du... Har giftet deg med, ja. En selvopptatt dritt, som, liksom. Ja, som klikker bare, over... bizarre ting. Og som tar helt lustete valg, fordi han er så full av seg selv, ja. og har så mye sånn dusteære, altså. Mm. Nei, jeg skal ha denne eiendommen, eller hva det nå var. Ja. Og står og kjefter på folk, og stormer av gårde, og... er dust. Ja, er dust, rett og slett. Og kaster handsker og greier. Mm. Mm. Og så skjer voldtekten. Mm. Fra hans side, som da skjønner at det er jo litt voldtekt fordi, men han tror selv at han egentlig nei, hun er nok litt med på det. Ja, ja, voldtekt i hans han, ja. Hode ja, ja, ja. Så er det liksom sånn, ja, ja. Jo da, hun sier nei, men hun sier ikke så nei som, nei, nei, nei altså, og han har jo hun løpt. Setter skoene pent på troppa før, på gulvet før han løper opp troppa liksom. Ja, og hun løper litt flørtende. Gjør ja, hun egentlig sant. Ikke det og sånn. Ja, for det er det han ser opp i sitt hode ja. At hun bare hele tiden flørter med han mm. Og når hun sier nei, så er det liksom sånn nei, nei, slutt. Ja. Åh. Nei, ikke ta meg, den store stygge ulven. Mm. Det var, da var jeg sånn, oi, dette er jo egentlig veldig ubehagelig. Ja, det synes jeg også. Ja. Det synes jeg var ekkelt, mm. sånn der nesten voldtekt, på en måte. Ja. Eller som voldtekt som, ja. Ja, det var creepy. Og så er det da fra hennes stått at det var hjerteskjerne. Og da blir det en... Altså, da er det jo, vi kan vel si at det er jo ikke et eneste mannfolk i den filmen som har noen forsonende egenskaper i det hele tatt. Nei, det er det bare dø alle. Ja. Unntatt hun. Ja. Altså, og det Ridley Scott kan da, mer enn noen andre, er jo å iscenesette store scener som allikevel inneholder... intimitet. Ja. Mm. Når hun... Altså det groteske, altså alt det groteske ved rettssaken og hvordan både menn og kvinner ble behandlet på den tiden, er sånn, åh Gud, orker jo ikke, kan ikke, er det sånn, orker jo ikke at det skal være sånn, så grusomt, man har bare lyst til å reise tilbake en tid og redde henne, ja. Ikke sant? Og argumentet er at det kan ikke ha vært voldtekt fordi du ble gravid, og man må få orgasme selv for å kunne bli gravid. Nemlig. Altså, du blir kun gravid hvis... Du får lyst til å skrike til TV-en. Ja. Nei, jeg har argumentet var at det, kvinner blir ikke gravide, med mindre de har fått orgasme. Orgasme får de hvis de liker det de har blitt utsatt for. Ja, koser seg. Koser seg, ja. Hun ble gravid etter voldtekten. Mm. Ergo er det ikke voldtekt. Og det kan heller ikke være voldtekt fordi hun ikke er en person. Hun er bare hans eiendom. Hun er hans eiendom. Ja. Mm. Og da bare, ok, så han utfordrer da voldtektsmannen til duell. Mhm. Og for å bli sanksjonert av kongen selv. Fantastisk birolle det da. Aner ikke ja, hvem det var. Ja. Hakket too much, men allikevel. Ja, ja. Man sånn, tror jo at det er sånn... En barnekonge, eller sånn, en tenåringskonge. Ja, det er Joffrey igjen. Ja, ja, ja. Men så ha, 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 sitter og ler. Jeg synes det er så gøy når folk blir drept og sånn. Ja. Jeg synes det var... Hakket too much, ja. Ja, det var veldig... Den likte jeg veldig godt. Aner ikke hvem det var. Det er jo en typisk... Jo, han er sånn som han dukker opp rundt omkring. Nå skal jeg google it again. Som sitter og kjeder seg litt når liksom, folk ikke dør fort nok, eller plutselig ja, ja. Skal snakke lenge. Og... Alex La... Det var jo ikke mulig å si. Hvordan sier du det? Lather? Hvordan stavler du det? L-A-W-T-H-E-R. Ja, Lather. Ja, ok. Alex Lather. Okay, born so in Pittsfield, Hampshire, England in 1995. He's known for his role as young Alan Turing. Ja, han spiller han unge Alan Turing i Imitation Game. Åh, oh, ja. Mm. Ah, så spiller akkurat. Han noen TV-series and stuff.
Men jeg har sett den. French Dispatch, spør jeg. Ja, han var god i hvert fall. Ja. The End of the Fucking World, det der jeg har sett den. Akkurat. Mm. Ok. Mm, men det han gjør med det lille han har, i hvert fall svært underholdende. Mm. Men altså, det helt groteske når hun da, når de skal ha denne duellen, og hvis Matt Damon taper duellen, så har hun løyet. Ja. Fordi duellen vil, altså Gud gjennom duellen, vil bestemme hvem som snakker sant. Mm. Nok en gang noe som er samme praksis i Game of Thrones, altså duellen bestemmer. Altså hvis ikke du kan bestemme hva som riktig er det, da er det duel, som da, og da er det Gud. Ja. Den som vinner duellen, den har rett. Den som tapper duellen, den har jøg. Ja. For sånn vil Gud at det skal være. Nemlig. Og tingen er at det ikke bare vil da Matt Damon dø, men hun vil også bli drept. Hun blir brent. Blir brent. Hun står allerede klar på bålet. Yes. Når de begynner å slås. De lenker henne fast oppå den plattformen. Altså, det var så intenst. Hele jeg hadde siste så høy puls. Ja, jeg også. Og når han da, med de der utrolig intime, paranoide scenene hvor hun står og bare, Gud, klarer han det ikke, kommer han. Og så er det da en spektakulær duell. Som er så blodig og brutal. Jeg var satt på telefonen, jeg var klar til å google hvordan går egentlig til. Jeg var så nervous. Du vil se slutten, liksom. Ja. Og hvis du ikke har sett den, skal vi ikke spoile det? For det er vel kanskje noen, altså, du bør ikke, altså. Altså, la oss si det sånn, da den der slutteksten kom, altså ikke rulleteksten, men den siste, den der hva som skjedde, ja, man teksten kom, på. Da var jeg bare sånn, yes! Mm. Det var bare, yes! Ja. Good! Ja. Good on you! Good! Yes, det fortjente du. Ja, åh, kudemala. Men nå spoilet du det egentlig. Nei, jeg sa ikke hvem det var Guran. Vi har jo allerede sagt at vi vil at alle andre enn hun skal dø. Ja, godt vei. Nei, men man kan se den, altså man bør jo se den, fordi det er en interessant... din egen reaksjon vil være annerledes enn det du tror. Ja, og jeg tenker liksom... Den er relevant i dag også, i den voldtektssammenhengen. Nå er det jo veldig mye samtykkesnakk. Dette merker jeg selv at jeg ikke har tenkt på før jeg begynner å prate om det. Det er minefelt. Mm-hmm. Men jeg tror det er lurt å ha den samtykkesnakken med barna dine, skulle jeg si. Fordi at her ser man det veldig tydelig at det som skjer oppe i mitt hu er ikke nødvendigvis det samme som skjer oppe i ditt hu. Mm-mm. Og det er jo ganske groteskt utfall i denne filmen her, selvfølgelig, men... Altså, det er jo klart en MeToo-film også. I aller høyeste grad, en kvinnesak, eller en 8. mars-film, eller hva man skal kalle det. Ja, man kan ikke bare... absolutt, det er jo en fortelling om hvordan det er å være kvinne i et mannsdominert samfunn, og det spiller for så vidt ingen rolle om det er det 20. århundre, eller om det er det 13. århundre. Man bøter riktig nok ikke med livet på samme måte i dag, i hvert fall ikke i vår del av verden. Nei, India gjør man det. Man gjør det. Så, men det var en svært interessant øvelse. Ben og Matt har skrevet hver sin del, første og andre del. Og du bare skriver hver sin del, det er sånn du er. Ja, Matt, ja. Og så har Nicole skrevet da hennes del. Men de skrev manus på Good Will Hunting. Ja, som de fikk Oscar for. Det skal man ikke undervurdere. Nei. De er gode manusforfattere. Og de har gitt seg selv ganske gode roller. Og jeg synes det er kult at de bare herper utseendet sitt på den måten som det er gjort her. Mm. Og jeg vil ta den helt ut. Hvordan vil du se at jeg vil ha hakkesveis og et kjempesvært arr i ansiktet, roper Matt. Og Ben bare, ok, se på meg, nå har jeg masse vannstoff i peroksid i håret. Hva synes du? Woohoo! Go for it! Og Matt Damon bare går rundt og er så... alvorlig hele tiden, han er så selvhøytvillig. Ja, men han er jo... Så kuk. Ja, han er det. Sånn fyr du ikke har lyst til å være venner med. Nei, og særlig fordi han presenterer seg selv i den første delen som liksom bare holdsom. Ja, holdsom og kul og... For the king! Styrt og gårde. Og alle er bare sånn der... I del 2 så er det sånn, men han er en idiot. Nei, ikke løp nå, liksom. Vi kan dø alle sammen hvis vi angriper nå. Ja, da får vi bare følge etter, da. Men sant, synes det egentlig, det er Aragorn, ikke sant? Altså, det er fantastisk, og det er som skjer. Det er, når del 2 begynner, det er da filmen virkelig blir interessant. Mm. Så hold ut, folkens. Ja, rett og slett.
Den faktisk innmari bra, synes jeg. Det det. Og det en interessant øvelse å sitte gjennom den og kjenne at det man wow, forandrer mening underveis. Mm. Ja, det også. Så jeg også, på min... Så mye puls på slutten. Ja, fy fader. Men det jo det, det også... Ja, og det vil jeg ha! Jeg vil føle noe! Det var jo, altså... Var nesten på gladiator-nivå. Faktisk. No, den siste døren der. Og noen av kampscenene, eller kampscenene var jo faktisk enda blodigere enn i The Gladiator. Det tok enormt lang tid før vi kom dit. Det gjorde det. Men, når vi kom dit, oh yeah, yeah, yeah baby. Ja, sånn. Jeg kjenner det varme blodspruten i fjeset, liksom. Ja. Det var bare, wow. Og den siste scenen, når synderen blir hengt opp ned på, det var, ja, det var så grotesk. Så brutalt. Det var forferdelig. Selv om man tenker liksom på ett vis at, ja, ja, han har voldtatt, du har fortjent, men, nei. Det ikke sånn man gjør det i et sivilisert samfunn. Og så ser du hele tiden. Nei, hva skulle du si? Nei, det som fascinerende med å se kostymedrama, da. Eller, og da snakker jeg om alt fra westerns til ridderfortellinger, jo at det, til enhver tid så tror jo vi mennesker at vi lever i det mest moderne som noensinne har eksistert. Og det gjør vi jo også. Det gjorde dem også. Ja, de var helt sikre på at vi har nå forstått sivilisasjon, vi har forstått menneskesinne, vi har forstått hva moral og hva som riktig og galt, liksom. Og det helt riktig at man forsøker å slakte hverandre. Ja. Sånn som vi fortsatt driver med. Det jo forstått riktig. Det så gøy, for noen, du ser jo hele tiden klipp fra Paris, og holder dem på å bygge Notre Dame i bakgrunnen. Ja, det var gøy. Så jeg måtte jo google, ja. Og Notre Dame ble ferdig 50 år tidligere. Nei! Jo. Så jeg forstår ikke, har de glemt å ta ned stillasjene, eller hva det som foregår der? Nei, da det vel bare simpelthen for å si, dette Paris. Ja. Folk skjønner ikke at det Paris. Det jo kunstnerisk frihet, det da. Jo da. Kan det være rehabilitering? Ja, kanskje det var brant ned. Kan hende skjønne ting. Ja, veldig sånn. Kanskje Notre Dame alltid har hatt et stillas rundt seg. Det kan hende. Vet jeg aldri. Ja, men hva hender du på din vibrato? Har du batterier? Ja, jeg har ganske kraftige batterier. Det er 2 timer og 45 minutter. Ja, har du? Var litt sår. Ble litt M. Siden du tok av på slutten, så var det jo veldig tilfredsstillende. Du kom i mål. Jeg gjorde det. Så jeg var sånn der, jeg var sånn, 3, ok, går opp til 4 her. Oi, jeg tror vi ender på en 5, ja. Jeg også. Mm-hmm. Jeg endte på den 5. Mm-hmm. Måtte bare, rett og slett, sånn måtte det bare bli. Ja. Den tiden det tar å bygge den filmen, det får du payoff for. Gjør det, altså. Det ikke alltid man får. Nei. Bra kostymer, set-design, effekter. Skuespill. Gode stuntscener, som de åpenbart gjør, som Matt åpenbart gjør mange av selv. Ja, ja. Og kron på verket. Ben Affleck med... Bleka hår. Med bleket hår. Altså. Og som ruller seg damer. Ja, ja, ja. Men han går rundt i en serk hele tiden, han har på seg klær. Han akkurat sånn som du tror. Ja, ja, ja man kan få sånn. Ja, den ja. Ben Affleck på sitt absolutt verste, på sitt mest sånn coke-fueled. Ja, ja, ja. Gikk antageligvis rundt sånn på ordentlig i virkeligheten, og bare klatret opp i en seng, og bare stakk tissen inn i en dame, mens han snakket med noen av vennene sine på telefonen, liksom. Og så er han høy og slank. Vanlig så tenker du på Ben Affleck som kort og butt. Ja, Batman gjør at jeg har Batman og han blinde, hva heter han igjen? Daredevil? Ja, det var det. Og Kurma. Husker vi den filmen? Nei, vi gjør ikke det. Jo, for han ble sammen, da ble han sammen med Jennifer Garner. Ja. Det derfor jeg husker den. Men da ser han veldig, da ser han veldig sånn kompakt ut. Men her han jo bare en sånn... Det sånn... Høy og slank og blond, og med lille barten og skjegg. Sånn graciøs. Ja. Slamboyant. Ja, virkelig. Han har bare lyst til å drikke vin og være kjip og knulle rundt, liksom. Han som Pedro Pascal fra Game of Thrones. Du har ikke sett Game of Thrones. Det så mange referanser til Game of Thrones i dette her. Ja, eller det ikke fint. Game of Thrones-referanser, men det mange man kan bruke mange. Men da havner vi på 5 begge to, da. Vi gjør det. Dette en Ternkast 5-film, da. Det en fasit, faktisk. Vibrator 5-film, det helt klart. Og så har det vært Oscar. Ja. Og vi behøver ikke snakke så veldig mye om Will Smith og Chris Rock og sånt, for det har alle andre gjort. Ja. Jeg tenker på alle de som vant Oscar den kvelden, som ingen bryr seg om. Tenk på Questlove, da. Hæ? Ja! Du skal på etterpå. Ja. Ja, hello, liksom. Nei. Stakkar. Ja.
Eller Jane Campion da. Ja, hvilken film er det? Dog. Ja. Mm. Si hva den heter da, jeg husker ikke hva den heter. Dog is good. Good for dog. Dog. Power of dog. Power of the dog. Ja. Mm. Og det bare en, altså det ikke... Har du sett den forresten? Nei. Ikke heller. Nei. Men det ikke mange kvinnelige regissører som blir nominert til Oscar. Nei. Eller får den. Og det heller ikke, altså det var, jeg var bare sånn der, nei, så håpløst. Eller at det Jessica Chastain da, som vi skal snakke om, får Oscar for beste kvinnelige hovedrolle. Mm. Og ingen aner det. Ingen idé om at hun har fått den, eller hvorfor hun har fått den. Beste mannlige birolle, ingen aner hvem det er, eller hvorfor. Beste kvinnelige birolle, ingen aner hvem det er, eller hvorfor. Og det er bare tragisk. Han tok størst. Fokus. Alt ble borte. Altså, egentlig så er det en veldig historisk kveld. Fordi ja. den kvinnelige birollen er jo åpen lesbe. Hun som fikk Oscar for beste kvinnelige birolle. Som var... West Side Story. Ja! Mm-hmm. Aha, mm-hmm. Det visste jeg ikke. Og han som da fikk beste mannlige birolle er jo da døv på ordentlig. Mm. Mm-hmm. Og vel egentlig amatørskuespiller, eller egentlig helt amatør. Og de måtte slåss for at de skulle få lov til å ha hørselshemmede skuespillere i den filmen, og ikke bare skuespillere som spilte hørselshemmede. Ja. Mm. Og alt det ble borte. Fordi at det Will Smith var en kuk. Klikka. Det var, altså... Rah. Men, så la oss snakke litt om Jessica Chastain, da. Ja! Som jo er dritdigg. Altså... Det er jo 2 timer siden jeg så den filmen. Ja. For da jeg så den i dag tidlig, før vi skulle på det, for jeg visste vi skulle snakke om den filmen. Ja. Jeg gråt. Du gråt, ja! Jeg gråt for lite barn på slutten der. Ja, dette er da The Eyes of Tammy Faye. Som er basert på en dokumentarfilm fra 2000, det samme navn. Åja, den har jeg ikke sett. Nei. Den skal jeg se. Det må du gjøre, for den er praktfull. Det er fortellingen om Tammy Faye Baker og hennes mann, Jim Baker. Altså, skal vi kalle dem da? TV-predikanter? TV-predikanter, rett og slett. Eller evangelister. Ja, nei, TV-predikanter tenker vi kan kalle dem. Utgangspunktet hennes var vel egentlig, altså hun er jo svært naiv og uskyldig til å begynne med. Hun er sånn, vi hjelper å misjonere og være snill, og han var bare sånn, penger, var det handlet om. Ja. Og så tok det helt av. Og de ble så dritrike, altså kristne amerikanere bare, jeg har ingen penger, men jeg gir dem til Tammy Faye og Jim, liksom. Mm. Og sånn holdt de på, og de laget talkshow, som, altså TV-kanalen deres var jo en av de største. Ja, ja. Mm. Tredje største TV-kanalen i USA. Mm. Helt vildt. Og dette gikk jo over ende på 90-tallet. Ja, tidlig 90, kanskje? Ja, da hadde de jo bygget altså, en slags landsby. En vannpark? Ja, ja, et theme park, helt vilt. Og han, kristne kunne komme og slappe farlig. Ja, og han hadde innledd et samarbeid med Pat Robertson og Jimmy Falwell og hele den kristne politiske høyresiden i USA. Hvor alt det grimme som vi ser i dag av politikk i USA starter der. Mm. Begynner der. Absolutt. Mm-hmm. Og midt oppi dette så er da Tammy Faye Baker. Som av helt bizarre årsaker, til tross for at hun er møkk-konservativ kristen og taler til et møkk-konservativ kristent miljø, er et homo-ikon. Ja, ja, ja. Og er bare, alle er plass til alle, roper hun. Og intervjuer folk, og hiv og gråter, ikke sant? Ja, ja. Det var helt, helt praktisk. Og bare kjærlighet på det. Ja, bare det. Veldig naiv kjærlighet. Og vi skal vel kanskje ta med en liten klippesalt hvor hva hun visste og ikke visste underveis. Om penger. Om penger og korrupsjon og sånt. Hun visste jo mest sannsynlig mer. Ja, det gjorde hun jo. Men... dette er jo, altså, det er jo handlingen i filmen, det er jo en biografi om Tammy Faye Baker, ja. Det er det jo, som Jessica Chastain har vært veldig interessert i veldig lenge, jeg tror hun har holdt på i 10 år eller sånt da, for å få lage denne filmen. Mm.
Og hun må jo sminkes til det ugjenkjennelige for å bli Tammy Faye Baker, som jo ser ut som en, i virkeligheten ser ut som en blanding av Dolly Parton og Pantertanter. Det er noe, noe ekstremt drag over hun. Ja, veldig. Altså, ja, hun er så drag queen at det, altså hun blir jo kanskje den mest groteske drag queen av dem alle på slutten der. Ja, ja, ja. Og den fikk jo Oscar for sminke og hår. Ja, de gjorde det. Og det er veldig fascinerende, fordi det kan du se, du ser det i filmen, er jo at det, du kan gjennom kostyme og sminke se hennes personlige utvikling og forfall. Ja. For hun begynner jo som sånn uskyldig, noe bruntoner. Veldig søt. Veldig søt. Og så kommer det noe sånn der noen blond periode, og begynner å bli litt glitter og sånn. Og så, når de begynner å krakulere med piller og sånn, så går den over i noe, hva er det for noe? Noe turkise, ja. Bleke. Altså, tidskoloritten der er jo også helt fantastisk. Yes. Altså, at det går an. Du, du trenger ikke å stå på skjermen hvilket år som det er, for der ser du. Du ser det, ja. Med en eneste gang. Ikke sant? Og så på slutten, når, da, når ting virkelig altså, går i oppløsning, så er hun jo i svart. Ja. Hun er jo goth nesten. Ja, ja, ja. Goth drag. Med sånn der grotesk dreggsminket. Ja! Det var helt... Men altså, den, den flytende sminket, altså, det var jo varemerket hennes da. Den sier jo meg, så du vil jo ikke... Nei, nei, ikke ta meg... Du kan ikke ta meg vippene. Nei. Kan ikke, det kan ikke det. Folk det forventer ikke. Å se dem. Mm. Så jeg er imponert over... jeg er imponert over sminke og kostyme, og jeg er også for så vidt imponert over Jessica Chastain, som ikke ligner, men som allikevel klarer å gi henne... liv da. Så bak, enormt bak all, mye liv. Ja, bak all den ja. Lateksen og, og sminken. Jeg synes det var full for det. Nå har jeg ikke sett mange av de andre nominerte, men, men og, ja, du beskrev det så godt. Tenk, altså, å gi liv til en sånn karakter, og du føler at du kjenner deg så godt, og så på slutten der, når hun gammel og skrukete, så har hun den lille, lille litt sånn pressende latteren, den latteren som er sånn, sånn der ekstremt den, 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 den berører på et helt nytt nivå altså, absolutt fordi hun er for jo, et menneske liksom ja, og hun er jo, hva er det han kaller den underveis, firecracker altså Fogel synes jo hun er helt grim ja. Altså de er jo så imot henne og den dritten som hun må ta underveis ja. Både fra sine egne og fra utenfor, ved at det hun altså kompromissløst da bare kjøre på at det, ja, men vi må snakke til vanlige mennesker om ja. Vanlige problemer. Ikke sant? Ja. Så jeg tenker at det, de kunne vel ha gjort den dypere, tenker jeg, enn det den er. Ja, kanskje. Altså fordi altså, Jessica Chastain spiller henne så godt. Altså hun, er, ja. Hun, hun overdøver... filmens manus nesten, fordi hun, hun er så kraftfull. Sånn at man går glipp av noen layers og nyanser som kunne vært interessant ja. Å få med. Men altså, som et kostymedrama er den jo spektakulært god. Nå kommer, nå vet jeg, det var mye jeg har fått med, men jeg kommer jo fra, ikke fra TV-evangelistverden, men jeg kommer jo fra en ganske ekstrem krist. Miljø fra ungdommen, så jeg kjenner jo at disse tingene, jeg kjenner jo at mekanismen, og jeg var litt redd for, eller det jeg synes var ekstra bra, eller ekstra interessant med den filmen her, at den er, jeg oppfatter den som nyansert, i forhold til at det er så fort gjort altså, å skape et sånn ensidig fiendebilde, eller, eller skurkebilde da, av sånne predikanter, TV-predikanter, altså, vi har dem jo her i landet også, vi ler jo mer av dem enn, men det er alvorlig det de driver med. Absolutt. Det er utnyttelse av svake mennesker, og det er kjempealvorlig, og de bruker Gud, ja. Guds navn hele veien til å gjøre det, men samtidig her så ser du også at det, hun har på en måte, jeg tror hun tror på det selv. Hun tror på det jeg driver med. Ja. Selv om hun også tror på pelskåper. Absolutt. Hun har ikke noe mot pelskåper og luksus. Men hun som... tror også 100% på at det hun gjør er det gode da. Ja, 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 absolutt. Og det, altså, du ser, Cherry Jones som spiller moren. Praktfull.
Fantastisk. Altså virkelig. Ja, ja. Jeg elsker Cherry Jones i alt. Altså, rollen også og karakteren. Ja, ja, virkelig. Yes, det så troverdig og fint. Det. Som jo prøver å liksom stille spørsmålstegn ved altså, denne grådighetskulturen, kan den kombineres med kjærlighet til Jesus? Ja. Og bare, kan vel? Yes, yes. You just need more love in your life. Yes. Og så det sånn at du skal prøve den kåpa. Altså. Nå må alle når vi kommer ut og prøve den kåpa, da må alle bare gi masse, masse kjærlighet. Vi fikk ikke så mye kjærlighet som barn, skjønner du? Bare for å overtale Hitler. Få en grisedyr perleskåpe. Ja. Som hun ikke skal betale for, men hun skal få den, så vi må virkelig jobbe hardt for at hun skal få ta den imot og si takk, ja, jeg vil ha den kåpa. Og det ikke for å kjøpe. Nei. Det bare av ren, det kjærlighet, liksom. Ja. Tingliggjøring av kjærlighet, altså lage kjærlighet til noe håndfast noe, noe målbart noe. Og der ser man jo på slutten, det eneste du har bevart jo den kåpa. Ja. Og det jo sånn, ja, men hun, ja. Hun også med å balansere det, for hun heller ikke svart-hvitt motstander av alt du må holde på med, viser det seg da. Nei. Det jo bare, altså det bare kjærlighet, men det går gærent da. Mm. Makt og penger og sånn, er gjerne en fallgru, altså. Ja, altså du kan ha, du kan, altså folk klikker av, når de får veldig, veldig, veldig mye penger, så klikker de. Mhm. Og når og makt over andre mennesker. Ja, ja, ja. Så det klart, altså den kunne, selvfølgelig kunne ha problematisert dette TV-predikant-miljøet enda mer, men, det, men dokumentaren, hvis du ser dokumentaren, så tar den opp det enda mer. For da det jo en del snakkende. Kan det bare meg som ikke føler at det trengs å problematiseres mer, for det så innlysende groteskt at det blir som å... Det blir som problematisere pedofili, liksom du trenger ikke det. Jo, men skjønner du hva du mener? Det bare groteskt. Ja, ja, jeg skjønner hva du mener. Men altså, greia at man skulle jo tro at en sånn skandal da, som dette var, altså, det var så mye penger involvert, altså, helt ville summer, og fordelt over alle steder, så skulle man jo tenke at det ville ta livet av denne bransjen. Ja, ja, ja. Men det gjør jo ikke det. Nei. Disse her megakirkene som fremdeles finnes i USA, altså, hvor det sånn, vet ikke jeg, 10 000 mennesker kommer til messe på søndag, og alle legger igjen $100. Ja, ja. Da det bare sånn, wow. Ja, men altså, det gratis inngang da. Så folk legger jo inn $100 på en konsert, også, men da kjøper du billetten på forhånd. Ja. Men her er det liksom valgfritt, du bør ikke legge inn en krone. Nei, nei, men det er sånn... Så det koster jo penger, og, men ja, yes, I know. Mm. Så, men, jeg har vært en del av det Men nå, greiene der. Så. Var ikke Jessica Chastain også nominert for Zero Dark Thirty? Kan vi sjekke det? Ok, nå skal jeg gå inn på Zero Dark. Hun ligner, hun og Bryce Dallas Howard, datteren til Ron Howard. Folk tror at de er søsken, eller de tror ofte at de to er... Bryce forteller at folk tror at hun er Jessica Chastain, og Jessica Chastain forteller at alle tror at hun er Bryce Dallas Howard. Chastain was nominated for Oscar twice in the past, but didn't win i 2012 for Supporting Actress in Help, og 2013 for Zero Dark Thirty. Ja. Mm. Og det synes jeg litt leit, fordi Zero Dark Thirty er hun spektakulær. Ja. Altså, virkelig. Da fikk jeg gås ut. Ja. Det er en av de... Og du sa spektakulær. Ah, det er en av de mest hardcore og sårbare og nakne og nådeløse rollefigurerne jeg tror jeg noensinne har sett. Altså, hun er på jakt etter Osama bin Laden. Og hun spiller altså så bra. Lenge jeg har sett den filmen. Jeg så den da, men jeg har ikke sett noe på, men det er... Ja. Oh yes. Ja. Og det er en, altså, med en sånn der, altså, klarhet, som man, Catherine Bigelow i den filmen, hun gjør at vi sitter og misunner Jessica Chastain, hennes klarhet i jakten på Osama bin Laden, for vi tenker at okay, vi tror ikke tortur, vi er jo ikke for tortur, men hun er bare sånn, jo, vi må. Og det er sånn, wow, det er hardt å se på, det er tungt å se på. Men hun får det til, da. Ja.
För hon vet att det står så oändligt mycket mer på spel och du blir sån nej men du kan inte du är ju amerikansk du ska inte driva med sån. Så jag syns ju den är god alltså. Ja, den är ja, det. Så jag syns hon borde ha fått för den. Men och att hon får för denna är ju också förtjänt men absolut. Men den rollen i Zero Dark Thirty är ända mer var mer kött på mer äkta mer alltså inte mer äkta Tammy Faye I want to rollfiguren hennes I Zero Dark Thirty var ju så också ordentlig. Ja. Men alltså ja. Tammy Faye nu har ju inte jag måste innrömma att jag visste ju inte vem hon var. Nej. Själv jag vet mycket om såna kristen grejer. Så så har jag inte hört så mycket för, inte sett dokumentär men jag känner så mange, som gjør at det for meg så framstår den karakteren 100% troverdig. Ja. They exist. Her I Norge? Ja, her på Grünerløkka. Nei! Jo. På Grünerløkka også? Nei, men altså, ja, de finnes. Vi har sånne kirker overalt. I større eller mindre grad. Altså, ja. Altså vi har ikke så temaparker liksom, nei, nei, i Norge, for vi har et lite navn, men ja, ja. Ja, det finnes jo, det vet jeg. All over. Ja. Ratt opp i gata, veldig... ratt bord I gata, ratt ned I gata, altså det all over. Ja, det hadde vært gøy om vi hadde en Tammy Faye I Norge da. Jeg har mange kandidater. Ja, du har. men som vi vet hvem eller? Nej, altså, nej men altså, vi har jo TV-predikanter og, ja, det vet jeg, og disse skoner, ja, men ja, men de som ikke de bare litt kjedelige menn, liksom, ikke så veldig karismatiske, så du gjør noen ting. Nej, jeg vet ikke hvor mye du har sett på Vision Norge og ja, jo da, ja, og til når man sapper innom, liksom, ja. Og så blir man sittende sånn, hva? Uten å fornærme noen, så vel kanskje også forskjellen at de mest talentfulle folka I Norge havner kanskje ikke på Vision Norge, eller altså I USA så på en måte kristen markedet annerledes enn I Norge. Der har vi ikke den altså I USA har man ikke den skille som vi har I Norge for I Norge så liksom kristenverden nesten sånn hemmelig organisasjon eller hemmelig samfunn på siden av samfunnet. Mens I USA så det mye mer integrert altså alle kristne I hermetegn, og alle går I kirka på søndag, og alle liksom, ja. I mye større grad. Da. Absolutt. Sånn at, og så det ikke flaut å si du kristen I USA, altså presidenten må si det for helt at ha mulighet til å... Bli valgt, ja. Ja, til å bli valgt, var det altså. Ja. Og, så det liksom en annen kultur for det. Det finnes bare en ateist i den amerikanske kongressen. Ikke sant? Mhm. Jeg husker ikke hvilken delstat han fra, men det en ateist. Ja. Det ikke Bernie Sanders. Nei. For han vil bli president. Mm-hmm. Da kan du ikke... Mm-hmm. Så dette... ja. Jeg tror ressursene blir litt annerledes fordelt. Jeg tror... altså... Jo, men du kan liksom gå inn I et kristent miljø, eller det karismatiske evangeliske miljøet I USA, og bli en stjerne og tjene penger på det. Ja, fullstendig rockstjerne. Ikke sant? Så den kristne musikkbransjen I USA jo fortsatt gigantisk. Mm. I Norge det ikke det. Vi var det mest kjente rockbandet I Norge. Eller kristne rockbandet. Og vi het Expect a Miracle. Expect a Miracle? Ja, av alle ting du kan hete. Mm. Men du har ikke hørt om det. Nei, jeg har ikke det. Selvfølgelig har du ikke det. Men spilte dere rock? Ja, ja, skikkelig. Og vi hadde glad rock, festivaler rock? Med liksom fort 10.000 besøkende. What? Men ingen vet jo det. Jo, de 2000 som var der, da. Ja, ja, ja. Hvorfor sladrer ikke de, ja? Det var et godt spørsmål. Men altså, det, når vi gjorde det, så... dette var slutten av 90-tallet. Mm. Og da var det Kvartfestivalen. Ja. Og da var det en plateselskapmann som sa at... skrev en artikkel om det her. Og at det på Kvartfestivalen var det søkt om... var det 300 presseakkrediteringer. Mm-hmm. Og de kunne dele ut 150, jeg husker ikke at det var akkurat det tallet der, men det var noe sånt. Mm. Så det var liksom 150 journalister som ikke fikk komme på Kvartfestivalen. Mm. Men på Skjærgårdsgospel da, så var det ingen av dem som dro. Men der hadde du like store artister, like mye publikum, store amerikanske artister som ser like mye som de største amerikanske artistene på kvart. Mm-hmm. Så ved siden av ligger en festival som like stor.
Som heter Skjærgårds Gospel. Som heter Skjærgårds Gospel, som har vært siden 1981 og sånn. Og som da bare kristengettoen vet om da. Er det god musikk? Ja, ja. Ja. Det er full, altså det er helt på høyden. Mm-hmm. Så du anbefaler et besøk i sommer på Skjærgårds Gospel, siden kvarten ikke finnes lenger da? Det er så bra for at han, gitaristen som var med oss på den tiden, han kom ikke fra et kristent miljø. Nei. Så han bare gikk rundt og bare sånn, fy faen, dette her er jo helt, det er akkurat som var på Roskilde, det er bare én ting som er forskjell. De drikker ikke alkohol. De er ruset for deg. Ja, de ruset på liv. Og de ruset på Jesus, ja, liksom. Ja, ruset på Jesus. Ja. Ok. Så, ja. Ja, men da, vi tar jo med oss den anbefalingen da. Ja, ja, absolutt. Hvis du vil ha god musikk, mener jeg. Det hadde vært fascinerende å gjøre det. Altså, hvis det finnes en festival hvor 10 000 mennesker presser seg sammen, og ingen vet om den. Det er veldig rart. Ja. Det finnes antagelig flere av dem. Jeg vet ikke om... Altså, countryfestivaler og, ja, og sånn. Ja, ja, ja. Jazzfestivaler vet jo alle om, fordi det er... Men der er det ikke 10 000 mennesker. Nei, det er det jo ikke, men de... Det er 10 000 korder, men ikke... Jo, men den blir jo dekket, for det er liksom litt kult da. Ja. Og så country kan bli dekket hvis den blir stor nok. Og så trekspillfestivaler og sånn mye greier, vet du. Ja, og så er det... Dansebandfestivaler. Ja. Der er det mye folk. Ja, men det så skriver vi jo ikke om, eller det er det ingen som skriver om. Nei, det er ikke, kan ikke ha deg akkurat. Det er altså, folk lever en sånn, ja, som du sier, en sånn hemmelig samfunn da. Mm. Så tenker man at det bare er sikkert et par hundre, og så er det sånn, nei, nei. No. Tusenvis av mennesker. Mm. Det er mye folk, altså. Yep. Ok, men da, hvor havner vi igjen på? Hvordan er din filmvibrator i forhold til Tammy Faye? Dette synes jeg faktisk er vanskeligere enn Last Duel, fordi jeg finner ingenting å trekke på. Jeg synes det er vanskelig å gi deg en sekser, men jeg finner heller ingenting å trekke på. Jeg synes oppbyggingen av filmen, starten med den der sminkestolen i 1994, og så hopper man tilbake til tid. Jeg synes, altså tidskoloritt, er helt, også, altså alle detaljene, han sier jo også, God, you know what they say about the details? God is in them. Og det er det. Og så bare den der bilen hun kjører på slutten der, med den der fisken bak på, det er en sånn kristensymbol, ja, kristen, ja, ja. Som kristne har på bilen sin, og den er så sliten og døttig til en hale. Ja. Det er bare så perfekt. Jeg synes det filmen er, nå er det 2 timer siden jeg så den, og jeg gråt som et barn på slutten der, men, ja. Så det er vanskelig, men sekseren henger veldig høyt, og kanskje den er litt for fersk til at jeg kan tørre å gi den sekseren også. Men hva tenker du? Jeg tenker at det, man godt kan gi en sekser til Jessica Chastain. Absolutt. Uten problemer. Fordi hun flekser musklene sine ganske bra her og er ganske modig. Og har til og med fått til den der litt rare stemmen som Tammy Faye har, og den der sangstemmen som er sånn, au, nei. Ja, og det er så bra, hun synger litt sånn småsurt hele tiden, på en sånn riktig måte, som er sånn, oh my god, jeg tror på det her, jeg kjøper den, med hud og hår og bein og alt. Ja, ja, og hun synger med innlevelse. Ja, og det er perfekt. Og så høres hun litt ut som Sarah Palin. Ja, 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 men Sarah Palin er jo der, hun kommer jo derfra. Ja. Så det er liksom, det er noe... Det er så bra. Ja. Og så når bilden, du ser alt livet bak i studio og alt mulig, så kommer bildet på skjermen, og så er det sånn, oh yes, dette er... Ja. Det er så perfekt laget, og vi har glemt å snakke om en. Mm. Vi har ikke snakket om noe. Snakket, har du hørt? Det er ikke snakket. Jeg har ikke snakket. Om Andrew Garfield. Nei, vi har ikke det. Det stemmer. Han er også veldig god, det må jeg si. Man glemmer at det han egentlig er brittisk. Ja, han er egentlig brittisk. Mm-hmm. Det eneste man ikke glemmer er at han egentlig er Spiderman. Han er jo ikke det nå. Neida, men... Jeg vet, du er veldig glad i menn i latex, jeg vet det. Men han har jo latex i hele ansiktet. Altså, han blir også veldig godt sminket. Og det er håret også. Altså, hjelp. Men det er umulig for ham. Altså, Jessica Chastain får til å lage Tammy Faye... Altså sånn at vi tror at hun er sånn. Mm. Men Jim Baker var så uendelig med mer creepy i virkeligheten. Ja. Hvis du ser dokumentaren, altså han er bare så fucking slesk. Mm. At du forstår, altså jeg forstår ikke hvordan folk i utgangspunktet falt for ham.
Nei, men der forstår du filmen. Ja. Absolutt. Man, og, det, og man ser jo, det jo the eyes of Tammy Fee, du ser det fra hennes, mm. altså, han var jo, hun likte den jo, det var jo derfor jeg gifte seg med han. Ja, ja, ja. Nei, nå tenker jeg på ham som TV-predikant. Ja, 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 ja. Altså, at det han hadde, jeg fatter ikke den karismaen han må ha hatt, men i ettertid som han ser. Det. Ja, ikke sant? Så, han også god, men jeg ikke så imponert over ham som jeg over henne. Nei, jeg skjønner. Var han homo egentlig? Eller hvordan var det der? Der? Jeg vet ikke om det var rykter som ble satt ut om ham, fordi altså, Falwell var jo ute etter ja. Imperiet hans. Og fuck the hotel. Ja. Og noen av disse ryktene og sånne ting ble jo satt ut av dem underveis. Mm. Men at det... Herregud, de er jo homo, alle de som har laget den filmen da, så. Ja, det Så at de får lov til å leke litt med det, det synes jeg ikke gjør noe. Ja, nei. Jeg tror kanskje at det... Mr. Baker tok det der han kunne få det. Antageligvis. Mm. Men den slutten også, når hun står på den scenen der, og så går teppet ned, og så kommer hele koret bak, og så, så flott at hun har gjort det der, så er det ikke det. Det inni hennes hode. Da, sånn ugly. Og jeg gjør det aldri. Nei. Nei. Kanskje for jeg sov litt lite. Jeg vet ikke. Du er litt følsom. Ja, og Andreas har bursdag i dag. Ja, det var det jeg også tenkte jeg skulle si. Han har bursdag i dag. Hvor gammel blir han? Mm. Nei. Hvor gammel blir han? 29. Blir han 29? Ja, blir faktisk 29. Åh, snart er han 30 med bytten ut med en ny og yngre modell. Må jo det. Men han forferdelig pen. Han veldig, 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 veldig pen. Forferdelig pen kjæreste. Mm. Vi må legge ut bildet han. Ja. Men ikke, nei, bare ansiktet. Bare ansiktet. Ja, ja, jeg så fjeset ditt ble sånn. Nei, nei, jeg begynte å rulle opp alle bildene jeg har, men det... Jeg har et bilde av han og Bobla hans da. Han kjøpte en ny boble. Jeg så det. Mm, ja. Det var veldig fin boble. Veldig fin. Jeg er stolt av det. Ja. Hva skal dere gjøre i dag da? Han skal spille forestilling. Ja. Så jeg skal se den for tiende gang. Hvilken forestilling? Da skal jeg også grine. Skal du se, hvilken forestilling er det? Det er Slottekar i himmelen. Det var det, Slottekar i himmelen. Mm. Siste i kveld. Men det er, ja, da skal du grine ekstra. Du, det er, nå høres jeg ut som den grinefilm, men jeg griner aldri. Men den griner jeg av. Ja, hver gang. Hver gang. Herregud. Den treffer et eller annet. Men du må slutte å si at du aldri griner. Jeg hadde som nyttårsforsett for noen år siden at jeg skulle grine mer, altså jeg skulle grine i hvert fall en gang i uka. Mm. Jeg tror det startet med en gang i dagen, men det går jo ikke, altså det er månedsvis. Men, til tross for at du ser mye film, altså fordi ja, jeg griner jo... Aldri på film. Gjør du ikke? Nei. Så derfor så er det liksom, det var veldig rart, rar opplevelse at den Tammy Fee slutten der... Men det er sikkert for at det... Med tanke på min bakgrund, som man kan si det, så har jeg så mye referanser. Mm, det er det jeg også tenker. At det blir liksom, ja. At dette blir veldig ekte. Blir personlig da, ja. På et eller annet vis. Mm. Så, og så er det jo en fortelling om, det er jo en sånn redemption story. Absolutt. Da gråter man jo alltid. Og så tar de tid, det synes jeg er veldig bra. Jeg synes det er bra lag. De tar tid på slutten her også til å fortelle, eller vise hvor... Størselig hun endte opp, samtidig som hun liksom beholdt verdigheten sin hun på gjorde en det, slags merkelig måte, en sånn weird måte. Ja, i motsetning til ham. Ja. Fordi hun hadde jo en kjerne, hun. Hun hadde en kjerne. Ja, og den ble bevart da, i hvert fall i den filmen, nå har jeg bare sett den filmen. Men det er også å røre meg da, at, hun mente dette her. Mm. Det RuPaul som er fortellerstemmen på dokumentaren. Ah, nettopp. Ja, de hang en del sammen. De gjorde det, ja. Og altså, hvis RuPaul godkjent stempler deg. Ja, da er det greit. Da er du innenfor. Så jeg tror egentlig at Tammy Faye hadde lyst til å være en drag queen. Inni Tammy Faye var det a gay man screaming to get out. Jeg synes vel det var veldig mye drag queen på utsida også. Det var jo det. Ja, nydelig altså. Mm. Men hva ender du på? Nei, altså, Jessica, altså, se filmen på grunn av Jessica Chastain, men det er ikke nødvendigvis en film som du om et år eller to år tenker at gud, jeg må se den, liksom. Men dukker den opp på TV eller på noen streaming ting, så ser man den jo.
Så en femmer overall fordi, altså kostymer og skuespill og, altså manus ganske streit og dramaturgien helt tradisjonell biografi liksom. Jo, men de tar seg tid til detaljene, de tar seg tid til å fortelle historien på en skikkelig måte og der setter jeg veldig, veldig pris på ja. Så jeg er på en femmer der altså. Ja. Jeg får vri noe på en sterk, sterk femmer da. Ja. Vi kan ikke sløse bort sekseren i den knapen. Nei, kan ikke det. Kan ikke det. Kan ikke det, altså. Plutselig så kommer det en gudfaren, og du bare, å nei, jeg har brukt opp sekseren i mine. Brukt opp sekseren. Eller en Marvel-film som vi liker, da. Det er lov å gi Marvel-film i seksere. Ja, er det? Ja. Hvilken vil du gi til en seksere? Skal vi se, Morbius? Nei, ikke den. Nå etterpå så er det litt vanskelig. Thor Ragnarok er en veldig god film. Men sist jeg sånn, så synes jeg ikke det var en sekser da lenger. Jeg synes det var denne sånn. Så det er litt Endgame eller Infinity. Det er litt vanskelig å vite, men det er lov å gi Marvel-film en sekser da. Ja, vi får håpe det kommer en Marvel-film. Eller en superheltfilm før eller siden som virkelig, virkelig er en sekser. Ja. Det har det ikke vært siden Chris Nolans Batman. Så du mener ikke den siste Batman? Nei, du jeg likte, mener ikke det. Du likte ikke det. Nå kaster jeg pianøtter på deg. Den apen du er. Den som er uten synden kaster den første pianøtter. Ja. Hva er det vi gleder oss til da? Jeg gleder meg jo veldig til Obi-Wan serien, både gruer meg og gleder meg. Jeg er livredd. Jeg ble... Hva er du mest redd for? Jeg er redd for at de skal fucke det til. Ja. Oi, var du redd da? Nå skapte jeg. Skapte litt da, for du merker at dette er mye person for meg. Ja, dette var veldig sterk for deg, altså. Fordi at Book of Boba Fett var veldig bra. Jeg vet ikke om du så det og følte meg på dette greiene. Nei, jeg har ikke. Altså, Star Wars etter de tre første for meg har vært veldig vanskelig. Sant. Ja, jeg skjønner da. Og det er en bumpy ride å være Star Wars. Veldig. Så disse tre siste filmer, det er jo helt... Jeg må ikke tenke for mye på det, for da får jeg ikke sove. Men Mandalorian har på en måte reddet oss. Ok, ja. Så Mandalorian er... Det beste som har skjedd med Star Wars siden 1983. Ja. Og så er det to sesonger der som er fantastiske, og så er det Book of Boba Fett som er liksom Mandalorian sesong 2,5. Oh, ja, ok. Hvis du skjønner. Ja. Og det visste vi vel at det kom til å bli, men vi ville jo at den serien her på 7 episoder skal handle om Boba Fett. Ja. Men 4 episoder handler om Boba Fett, og det 4 episoden var veldig, veldig bra, altså. Ja. Gode episoder, og så kommer det 2 episoder til, som da egentlig bare er rene Mandalorian-episoder, for Boba Fett er jo ikke meg. Han bare er meg på skjermen i 1 minutt, og sier ikke noe. Så det er en helt annen historie. Og så er det da 7. og siste episoden som er finalen. Det er 2 episoder av Mandalorian-episoder, var veldig, veldig, veldig bra. Det var mye glede. Men så kommer den siste episoden, som da på 1 episode skal runde opp alt dette her, og er et mageplask av, altså jeg ble så lei meg. Jeg hadde vondt. Hadde du grått? Nei, jeg ble sånn. Men du hadde vondt? Jeg satt liksom sånn og bare... Livskraften bare seg. Livskraften seg ut. Ja, skjønner. Ja. Og det var det veldig mange med meg som gjorde. Ja, jeg skjønte jo det. Snakket med han, Vidar Magnusson, også super Star Wars nerd, og så hørte jeg en podcast med han. Og da ble ikke livskraften akkurat styrket. Alle tenker jo det samme. Det var bare så trist. Det var så trist. Og så blir man da redd for Obi-Wan, fordi at vi elsker Ewan McGregor. Ja. Og vi elsker når han er Obi-Wan Kenobi. Og må bare det her funke, altså. Jeg vet. Og det er ikke en hvilken som helst figur heller i Star Wars-universet. Det er grunnen til at Star Wars-universet eksisterer. Selve Obi-Wan. Det er det. Kjære Gud himmelen, vær så snill. La oss slippe å ha det vondt. Vi har litt vondt, og vi må ta en liten sånn der Bruce Willis kommentar til slutt der. Ja. Bruce har da fått diagnosen afasi.
og skal ikke lenger lage film. Leste jeg et par artikler om, for et par år siden, så var det flere som hadde skrevet litt analyseartikler av det han hadde gjort de siste 10 årene, altså siden 2012. Og, men så husker jeg ikke hva det siste han gjorde i 2012 var, men etter 2012 så har han da sagt ja til de mest absurde 40 filmer og sånt. Ja. Og han har da kommet i samarbeid med en produsent som har spesialisert seg på å lage, altså han kan få en produksjon, en actionfilm opp og gå i løpet av 2-3 uker, og han er villig til å si, ok, du får $1 million, som er cirka 10 millioner kroner, for 2 dagers arbeid. Og da kommer Bruce, flys Bruce over på første klasse til Østeuropa eller Tyrkia eller hvor det måtte være, og møter opp og får replikkene sine, og det viser seg da at han de siste par årene har jobbet med propp i øret. Mm. Og folk trodde at det var fordi at han var blitt hørselsskadet etter et langt liv som actionhelt, men det var jo ikke det. Han husket ikke replikkene sine. Replikkene fortalt. Og han har jobbet beinhardt de siste, ja, egentlig 6, hvis du ser de siste 5-6 årene, jeg tror han har 20 filmer, eller, altså, og det er vanvittig mye. Men når du da ser dem, så er det sånn, ja, han er med i 4 minutter. Han har spilt scenen bare en gang sikkert. Han har bare gått inn, vært Bruce Willis, fått replikken gjøre, og gått ut igjen. Litt sånn som når, og jeg vet ikke hvor hemmelig dette er, men når norske skuespillerlegender på over 90 år skal spille Per Gynt, for eksempel, så er det samme greia. Ja. Du har propp i øret mens du flyr, liksom. Ja. Det er lov. Det er lov? Absolutt. Ja. Og når man ikke merker det på filmen, for det gjør man jo ikke. Eller, jo, man merker det når Bruce Willis ikke er i form. Bruce Willis er jo fantastisk. Ja, men når han kjeder seg. Mm. Så dumt. Det blir liksom litt sånn som filmet til Elvis. Kan ikke bare glemme at den finnes? Ja. Og Nicolas Cage og litt sånn. Men du, så du traileren. Gleder vi oss til den? Ja! Hva er det? Det blir jo kjempemorsomt. Hva er det den heter igjen? Han spiller seg selv som dyst. Jeg elsker det. The most Nick Cage movie ever. Det, ja! Men du, vil ikke bringe meg over på en annen film som kom opp her om dagen, av et menneske som sa bare Last Action Hero med Arnold Schwarzenegger fra 1993 er kjempeundervurdert. Ja. Er ikke den veldig morsom? Jo! Altså, den er jo så stoppelig. Action-skuespiller som spiller seg selv som en idiot. Ja! Det er jo fantastisk. Og det bare detter ned referanser hele tiden. Du blir bare sånn, åh, kryss av, du må ha med liste. Du kan liste opp alle filmene som er laget før den. Oh. Og så bare en ding. Og apropos på The Last Action Hero, jeg vil også si at The Last Boy Scout til Bruce Willis er også en av de undervurderte. Kjempemorsom. Den er hysterisk morsom. Veldig, veldig bra film. Mm. Der er han altså så, han er så John McClane i den, at det, han er mer John McClane enn John McClane. Det er nydelig. Ja. Så hvis man skal kose seg med Bruce, så ta noe av det han gjorde rundt den tiden der. Og Pulp Fiction. Gud, ja. Oh. Men han ble jo så sår da, fordi hans comeback ble jo overskygget av John Travolta. Ja, for John Travolta hadde virkelig comeback. Det hadde han. Det handler jo litt om hva det var comeback fra. Ja. For John Travolta hadde comeback fra No. Ja, mens Bruce var Bruce Willis liksom, men fikk en annen rolle. Men det er trist å tenke på at det ikke blir noen flere Bruce Willis-filmer. Selv om han har laget så mange nå før han trakk seg, at det til og med vil være filmer lenge etter. Skal vi kanskje ikke se? Jeg vet, hvis han får royalties for dem, så kan det være at han trenger pengene. Hvis han skal leve lenge med den sykdommen. Så du tror ikke han har penger? Nei, jeg tror at han har, altså, han har en livsstil og en familie og massevis av hus og alt mulig som skal holdes orden på. Han har kostbare kjæringer. Ja, nemlig. Ekskoner og greier. Så det er jo en grunn til at de sier ja til disse skrapfilmene. Det er så faen nitrist. Du må jo, altså, hvis du har et privatfly da, og 8 limousiner og... Men skal du med et privatfly, kan du bare selge det da? Hva mener du? Hvordan skal de komme seg til og fra Walmart uten det, da? Har du ikke hørt om kolonial.no? Adams matkasse. Adams matkasse. Rett hjem. Ja, nei, men det er Bruce her. Vi takker Bruce for over 144 filmer. Og kulmåler. Og tv-serier og tv-filmer. Og din favoritt Bruce Willis-film
med pistol på huet. Mm. Og... 5, 4, 3. Die Hard 3. Ja, 3? Mm. Åh, nydelig. Mm. I love it. Mm. Yes. Mm. For den er ja. Fantastisk. Den er god, altså. Elsker den. Ja. Why kill McLean? Life has its little benefits. Yes. Åh, jeg elsker den. Ja. Ja, den er helt perfekt. Samuel Jackson. Bonuses var det. Life has its little bonuses. Bonuses, ja. Yeah. Den har jo så fantastisk sånn aksang. Jeremy Irons, Samuel Jackson, ja, Bruce Willis. For en gjeng. Strålende. Og den starten. Åh! Time, summer, season. Bang! Boom! Den er god, altså. Ja, fantastisk. Åh. Og han sitter i baksettet med verdens verste yes. hangover, og da bare vet at dette... I am the god of my own making. Og så kaster de bare basketballen i hodet på ham. Den er så bra. Nydelig. Fantastisk. Ja, men da, takk til Bruce. Takk til Bruce. Takk til Knut Anders. Takk til Brita. Vi snakkes mer senere. Ukjente kjellingsbarnet. Rosa Parks og Sarah Connor. Herregud. Du får sikkert kjeft for det du får sikkert, Jeg er helt sikker på at du får kjeft. Jeg håper jeg får kjeft, for jeg får aldri kjeft for noen ting. Jo, da at du drar inn Rosa Parks i dette her, vet du. Ja, ja, men bring it on. Jeg får ikke kjeft for noe, jeg. Gjør du ikke? Jeg er for snill, jeg vet ikke. Ja, ja. Men, vi har snakket i en og en halv time nå, så jeg vet ikke om det er fortsatt noen som hører på, eller om det er noen som er med oss. Hvis du fremdeles er med oss, så snakk til oss på Facebook, da. Det er koselig, det. Ja, det kan vi si. Vi har en Facebook-side. Ja. Som heter Ripley og Dr. Jones. Ja. Og det er koselig. Den er sikkert 260 følgere. Ja, ja. Så langt. Ja. Men det går også an å snakke til oss på våre private respektive Facebook-sider. Det gjør det også, men, på Insta. Men følg gjerne på, ja, også Insta. Og, ja. Finner oss Twitter? Jo. Twitter? Er du på Twitter? Nei. Nei. Vi liker ikke Twitter. Jeg er på Twitter. Er du? Bruker litt. Nei, forferdelig. Men på Oscar Night, da måtte jeg åpne Twitter. Ja. Skrive en kode på nytt og sånt, for at det slapp oh, ja. Kom, så ble jeg sånn, hva skjer nå? Hva er dette? Ja. Hva er det stage? Hva er det, ja. Og, inn på, og da er det Twitter. Ja. Amerikanerne er veldig glad i Twitter. Ja. Vi i Vesteuropa foretrekker Facebook. Ja. Mm. Men vi er straks tilbake enn vi. Mm. Med annet skrot. We'll be back. We'll be there here. Johnny. Nei, hva sier han på... Here's Johnny. Der, ja. Here's Johnny. Så kul. Oh, ja. Og vi kan sitte sånn hele tiden. Ja. Oh, det er deilig. Oh, ja. Veldig lenge. Ja, men takk for nå. Farvel. I got a bad feeling about this. It seems we have intercepted a transmission of unknown origin. Human. Unknown. Useless enthusiast. Bloody you fools. Dodge this. Don't make me destroy you. Will you take it easy? And who's gonna come to save you, Junior? I told you! Don't call me Junior. Good talk. Herr Jones. No. Ripley, last survivor of the Nostromo, signing off.